Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode av Super Mario Build. Denne episoden her blir litt annerledes, det blir ikke filmet sånn som de tidligere episodene, og det er fordi at Vilde er ikke med her. Jeg gjør det her alene, så det jeg skal gjøre i denne episoden her er å få montert stuntbrems, jeg skal polere exos og sidestøtte, og jeg skal få trekt om salen. Så først vil jeg bare gi en stor takk til El for hjelp med å trekke om salen. Da er det egentlig bare å sette i gang, så blir det litt musikk og litt voiceover her og der, og så får dere bare nyte videoen. Før dere går videre i videoen nå, så må dere gå ned og trykke like, det setter jeg stor pris på. Ok boys, vi er i garasjen, vi skrur og skal få på stuntbremsen. Så her har vi bremsekaliperen som skal være på bakhjulet, som skal gå opp til håndbremsen. Jeg regner med at dette blir god kvalitet, jeg vet ikke helt, jeg filmer med telefon. Men i hvert fall så har jeg fått da originale kaliperraketten. Men, dere ser jo her at skruene fra bremseskiva har jo slipet seg rett inn i denne her. Og det er altså disse luringene. Med den nye braketten, denne her. Ikke den originale altså, men den her du må ha for å få opp på stuntbremsen. Så går skruene altså rett i, hvis jeg får på noe lys her. Ja, dere ser det så vidt. Og så må vi legge opp bremseslange fra denne. Langs svingarmen. Opp. Under tanken og opp dit til henderen som jeg har fått skrudd på. Jeg vet ikke om det er riktig oppsett enda, det må jeg titte litt mer på. Men jeg får liksom ikke filme det her, for det her gjør jeg ikke alene, jeg får hjelp av faren min. Han er skruvmester. Radial mastercylinder hos en Street King Magura. Denne godsaken her. Og jeg er ingen ekspert på hvordan du skal sette opp et stunt break oppsett. Så det her er helt midlertidig, det kommer nok til å bli endret på. Men nå har vi endelig fått på stuntbremsen, så faren min har gjort meg. Det var en del vi måtte endre på grunn av supermotorfelgene fra 20, faktisk. Så vi måtte slipe til stuntbremsbraketten. Jeg vet ikke om jeg har vist det tidligere, men det her er i hvert fall originalbraketten, og den ser slik ut. Vi må også slipe til der klossene satt. Der. Som dere ser. Det måtte vi gjøre på braketten. Men nå er braketten på, og stuntbremsen er på, og vi har fått opp slangen og fått lufta den, så den går opp, stripsa fast her, stripsa fast her, stripsa fast her, nede i der, og så går den opp under tanken og opp her, fram til stuntbremsen. Jeg er ikke noe god på hvor ting og sånt skal sitte. Men han sitter nå i hvert fall her. Bra trykk inn. Ta litt tid å lufte den altså, men da blir det noe sånt. Den sitter altså her. Det stripser fast beholderen. Clutchen, map switch, og så har jeg satt denne her enn så lenge. Så da har vi fått den på endelig. Tusen hjertelig takk til Sudman Wheels. Jeg fikk god pris der på 50 stunt kit fra Sudman Wheels altså. Så nå er egentlig sykkelen så å si komplett. Jeg har fått en hentemelding fra 24MX nå på clutch, deksel og handler. Jeg husker ikke helt hva annet der, men det er litt størst der i hvert fall. Men nå har vi i hvert fall fått på stuntbremsen, så nå skal jeg ut og prøve den. Det ser dritbra ut. Så sykkelen begynner å ta seg godt ut nå. Så det skal bli deilig å prøve ut stuntbremsen og se om den funker. Og setetrekket. Perfekt. Så jeg vet ikke hvordan supermotobil-episoden her blir. Det blir jo litt frem og tilbake og litt kluss kanskje, men jeg satser på at det blir bra. Det er liksom ikke noen klar start og slutt på den her, fordi det har blitt litt frem og tilbake med stuntbrems og setetrekk. Men det har gjort utrolig mye på utseendet, og nå gleder jeg meg egentlig bare til prøven, så tar vi det derfra.
Så som dere ser her så begynte jeg å polere med en klut og autosol, og det var veldig tungvint, men det funket veldig bra. Dere får faktisk et godt resultat av et par timer med gnikking. Men da jeg kom hjem til Halden så begynte jeg å bruke en Dremel og autosol også, og da får du mye bedre resultat med en gang. Så jeg satt i 7 timer og polerte eksos og støtte, og det ble meget, meget bra resultater, så det kan jeg anbefale. Totalt så tror jeg at jeg satt i garasjen i en 5-6 timer og pussa og polerte eksosrør og sidestøtte. Det var en utrolig tidkrevende jobb, men det er skikkelig gøy når du får et bra resultat, og tida går faktisk veldig fort. Så det finnes sikkert bedre måter å gjøre det her på enn å bruke en Dremel eller bare en file. Men husk, du må ha i hvert fall metal polish, jeg anbefaler autosol. Og så brukte jeg bare en Dremel med en sånn poleringstupp. Jeg er ikke mekaniker eller noe i den duren, så jeg aner ikke hva eller hvordan eller hvorfor. Men det er i hvert fall det jeg brukte, og jeg kom ikke til på hele eksosrøret, for jeg gadd ikke å skru av bakdemperen, for jeg har heller ikke noe peil på hvordan jeg skal gjøre det. Det er visstnok bare et par skruer, så det er nok lettvint det også, men jeg polerte bare over klørtstekselet og rundt på en måte svanehalsen og opp til motoren der det er synlig da, for å få det litt blankere som dere kan se på det bildet her. Det aller siste jeg skal gjøre i den supermoto-bildeepisoden her, det er å bytte klørtsteksel, og jeg har dessverre ikke filmet det, men det er en utrolig enkel jobb. Det du gjør er rett og slett at du må legge sykkelen ned. Jeg har en sånn der støtte som jeg kan legge ned sykkelen med, men du kan også bare legge den rett ned i bakken. Problemet er at jeg har stuntbremshenderen som går i bakken. Så da måtte jeg gjøre det på den måten her. Du trenger ikke å tappe sykkelen for olje. Jeg gjorde det på gamle 415, for jeg trodde at jeg måtte gjøre det. Men det er faktisk bare å legge sykkelen ned, og så skrur du opp de skruene som sitter på klørtsdekselet. Det er ikke mange skruene. Og da tar du rett og slett bare av det dekselet som sitter på. Så legger du på den nye. Nå er Boyesen magnesium har gått for. Jeg tenkte det kom til å bli utrolig tøft, og det matcher eksosen skikkelig bra, så det er jeg veldig fornøyd med. Og når du legger det på da, så er det bare å skru de samme skruene rett inn igjen, bare husk å få de på riktig plass. Og så må du dra til, ikke for mye, jeg husker ikke hvor mye moment det er i hodet, men det er ikke så utrolig mye. Og da er du egentlig ferdig, og da får du et utrolig tøft resultat, som du ser her, og det er, jeg anbefaler alle å bytte ut det originale klørtsdekselet. Mitt også, det var ikke noe pent, så det her skulle jeg gjort for lenge siden, men nå er det i hvert fall gjort, og sykkelen er så å si komplett. Det eneste vi mangler nå, det er vel tankdeksler, tror jeg. Så vi får se om det blir noe av det i fremtiden, og så må dere gjerne kommentere hva dere vil jeg skal gjøre på sykkelen neste gang, for nå begynner det å bli rimelig flott, det må jeg bare si. Nå er det dekaler og felger og FMF, og det er klørtsteksel og stuntbrems og hele pakka, så nå er det egentlig en komplett stunt supermotorsykkel, vil jeg påstå da. Jeg håper du likte videoen her, selv om det ble litt voiceover og litt bilder og sånn, så synes jeg egentlig det er litt tøft med litt sånn bilder, for da blir det mer sånn tuning story opplegg. Så hvis du likte det, legg igjen en like, og så setter jeg utrolig, utrolig stor pris på om du har lyst til å dele videoen, og gjerne abonner hvis du har lyst til å se mer content. Husk at alle supermoto-bild-episodene ligger i en og samme spillelist, og jeg har masse andre videoer på kanalen hvis det er interessant. Det er motovlogs og wheelies og litt av hvert. Så tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Legg inn en like, kommentar, del gjerne og abonner og skru på varsler. Og så snakkes vi igjen senere. Ha det bra!